Marius Høybråten, endelig er det seriestart rett rundt hjørnet. Hvordan er formen først og fremst? Stigende. Synes formen er fin. Responderer godt på treninga og ja, føler jeg er der jeg skal være. Du var jo ny inn i den troppen her før fjorårssesongen og fikk jo sånn sett rett inn i et maskineri som tok Eliteserien med storm. Hvordan var det å være en del av det laget i 2020? Ja, utrolig morsomt. Det var helt rått å være en del av det. Det tror vi overrasket oss selv også underveis i sesongen. Det var noen voldsomt gode kamper og vanvittig gøy kronene med gull. Så veldig, veldig morsomt. Og du spilte jo jevnlig og ganske mye i fjorårssesongen. Og så hadde du et fantastisk mål borte mot Odd som nærmest var en sånn... Jeg kommer til å si det, en liten presentasjon av deg selv for Glimt-supporterne. Fortell litt om det målet. Ja, det skjedde vel egentlig bare på instinkt, tror jeg. Det var vel Patricks skudd som ble blokket, og da var det bare å delge løs. Så var det godt å se den gå inn, så forhåpentligvis så kan jeg bidra med flere mål i år. Det var gøy. Så er det mange som kommer til Glimt og flere spillere som snakker om at det er høy intensitet på trening, særlig når de kommer fra andre klubber, at det er stor forskjell. Hvordan opplevde du det å komme inn i den treningskulturen som er i Bodø? Nei, den var bra, den overgangen. Vi er kanskje ikke det laget som trener lengst, eller mest av alle Eliteserien, men vi blir jo kjennetegnet på at vi har en voldsom intensitet, som du nevnte, så det er tunge uker, og det er... var et bra steg opp for min del, kjenner jeg. Men du blir vel egentlig aldri helt vant til det. Du blir alltid sliten, og du kjenner det på kroppen hver uke. Så, men det er det som må til hvis du skal utvikle deg og ta steg. Gjør det at det liksom, er det ekstra tøft at sesongoppkjøringen blir såpass lang da, som den har blitt de to siste årene? Jeg regner med at identiteten når man er utenfor sesong kanskje er enda høyere, jeg vet ikke. Ja, tungt har det vært, og det er jo... Men det, vi tenker vel ikke så voldsomt. Altså når du er i zonen, så går det nesten litt sånn på autopilot. Men vi begynner jo å kjenne det nå. Jeg har kjent det nå de to siste ukene, at det begynner å nærme seg, og ting begynner å dra seg til. Så du merker jo på intensiteten der også, at det er litt mer fyring kanskje. Men kroppen er klar for seriestart. Ja, det føles sånn ut, så gjenstår det å se, men jeg er der jeg skal være. Du, Tromsø her ute på Aspmyra i første serierunde, du har jo heller ikke fått vært med å spille mot de i en tellende kamp som Glimt-spiller, og det er jo et litt ekstra spesielt oppgjør, selvfølgelig synd at det ikke blir noe særlig publikum. Jeg kan ikke fylle stadion i alle fall, men hva forventer du for den kampen, og ikke minst seriestarten? Nei, jeg rakk jo å følge litt på denne treningskampen i 90 sekunder, så det var jo en fin første smakebit, så får vi se om det blir litt lenger nå når det braker løs. Men jeg er jo, skal vi si, jeg har jo spilt rivaler på tidligere i karriere, så jeg vet jo at det betyr veldig mye, og så er det jo selvfølgelig kjedelig at vi kun kan ha 600, men rammer rundt sånne kamper pleier å være veldig, veldig bra og gøy å være en del av, men... Så vi så i fjorårssesongen nå, selv om vi bare hadde 600, så laget de jo et vanvittig leven, og jeg tror Aspmyra var den stadion hvor det var høyest lydnivå av alle de kampene vi spilte egentlig. Så det blir jo gøy å få oppleve det. Ja, det er klart det. Det var bra du minnte meg på det røde kortet i den treningskampen, det hadde jeg nesten glemt her. Ja. Hva var det egentlig som skjedde der? Nei, det kan du lure på. Det skjedde fort, så nei, det er uflaks. Det skal jo ikke skje, men det skjedde, og da er det bare å ta seg hatten og komme seg inn i dusjen. Så, ja. Var det vits å dusje, eller altså, 90 sekunder rakk det å bli svett? Nei, jeg dusjer ikke. Nei. Men får man karantene når man får? Altså, du må ikke stå ved mot Tromsø nå. Nei. Jeg var på benken allerede mot Brann i forrige treningskamp, så jeg slipper unna det heldigvis. Men jeg vet ikke om det er fordi dommeren var grei, eller om at det ikke var en stygg takling, det vet jeg ikke. Nei. Men kun glad for at jeg slipper å zone. Ja, absolutt. Mm. Du, det er en veldig spennende sesong Glimt skal inn i nå med Champions League-kvalifisering blant annet. Jeg prøvde liksom sånn kjapt å gå gjennom spillerne i hodet mitt her, men du er vel kanskje den eneste som har erfaring fra Champions League-kvalifisering i troppen?
Ja, jeg har i hvert fall spilt det. Ja. Så, ja, jeg har ikke oversikt om noen andre har det, det aner jeg ikke. Nei, men du spilte altså kvalifisering med Strømsgodset i 2014. Er det noe du kan ta med deg der fra det du opplevde da, som du tror er positivt å ha med seg inn i det Glimt skal gjennom nå? Ja, det vil jeg jo like å tro. Det er jo, skal vi si, det er jo kamper som må vinnes hvis vi skal komme videre, men største forskjellen på lag i slike kvalifiseringer er kanskje først og fremst gode lag som regel, og så er det ofte mye mer kynisme enn det vi ser i Eliteserien. Det er filming, og det er drøying av tid, og det er ja, litt mer i gråsonen enn kanskje det vi er vant med her hjemme. Så det gjelder å holde hodene kalde og holde fokus på det vi gjorde i fjor, blant annet. Så det har vi vært gode på, så jeg tror vi egentlig er kun her vår egen fiende, selv om vi skal ha litt tur med trekning og den slags også. Men det blir veldig spennende. Hva er dine ambisjoner for sesongen 2021? Mine ambisjoner er først og fremst det kjedelige svaret å gjøre en så god figur som jeg overhovedet kan. Være med å bidra og forhåpentligvis ja, bidra med litt mål. Så. Men sånne, jeg har ikke skrevet ned eksakte ambisjoner annet enn å ta steg som spiller og utvikle meg. Jeg føler jeg er i fin flyt, og spesielt på høstparten i fjor, så det gjelder å bygge på det og levere mitt ytterste. Ja, det blir veldig artig. Så håper vi på flere susere, sånn som du hadde mot Odd, og flere målpoeng og spilletid på deg. Lykke til med sesongen. Tusen hjertelig. Takk. Herlig.